God dag, og være hjertelig velkommen til disse jolaløte ur Ebenezer. Vi tar til sjåvande best kunne tenkt å kunne være sammen, men ta til ikke kunne være, så vi ekkelig feien om å kunne strømme etter, så løsner vi alt kunne være vi. Jeg husker at begynner vi å lese et vers ur Lukas 2, 11, det som vanligt vi kallar jolevangeliet, som vi får høre man har løt i eisene. Her stender, «Tikkun i det, frelsare føtter som Kristus Herren og steg i Davids». Og etter det som vi får gledes i det, og synge og høre i bådskapet og i tal. Og i det så får vi at høre gentekåret Aloe synge, som her. Vi får høre jolevangeliet som jeg har nevnt, så gjerne får vi at høre en jolabådskap fra Anders Paula, og så får vi at synge sammen. Og vi er glad for at vi kunne ta. Vi får først at bia. Herre, vi takkar deg for at vi kunne være her i dag. Takkar deg for at vi kunne ha hese løtene sammen kafeier. Håvast vi er her, og folk sitter vi skutjene kafeier. Vi takkar deg for enda bådskapen som vi har bedre, om frelse i tunn og sånne, så vi minnes hese høyte kafeier og føtter, som lyder bad i Bethlehem kafeier. Hjelp oss at grunn til hette en løte kafeier, og gledes om hette, og vi ber om at du må sikne alt de som fylker vi, hjemme ved hus, og sikne til eisene alt de som er her kafeier, og ber det imenska fram. Lett oss holde nær alt, ut dine henter, og ut dine navnet. Amen. Og nå skulle vi så høre gentekåret Aloe Sintja Tvarsanger. Den fyrre er kvirra om fjøll og fløter, og den settene er, ja, hva er det? Jesus er ljós og gjør. Til så vel.
Alltså det då väl. Tack för det gentekor Aloe för hans vögrusansner. Nu skulle vi läsa det som vi kallar Jolevangeliet. Det ständer i Lukas kapitel 2 och vi läser till första 20 verserna. Hesa tøyina gikk ut på fra Augustus Kaisera at atter heimeren skulle skrivast i manntal. Henta fyrsta innskrivingen var medan Quirinius var landshøvdinge i Syrialand. Ta for de ødel å lade seg skriva hver til sin egna boi. Eisne Josef ur Galilea, ur boinu Nazaret, til Judea, til boi Davids som heter Bethlehem, ty han var av huset og at Davids. Jeg lade seg skriva sammen vi Mario, Truloa og Søyne, som var vi bad. Medan tegne våre her, kom tøyen at hun skulle eia. Og hun åtte sånsøyn, hin frumbarna, og sveipa i han og leie han i kroppo, to ikkje var rom for teimon og gistingarhusen. Her alai var neger hirar og lov ut av marskene og hilde nottarvakt i vi fylgje søynum. Nå stod angel herrans for teimon, og dårt herrans luster rundt omtar, ta vår der ekviliane ratter. Men angelen sier vi tar, øttest ikkje, jeg kunngjør til kun stora glede og skal være for alt følge. Tikkun i det, frelsare fødder som er Kristus Herre og i Davids sted, og sted i Davids. Og dette skulle til tava til tetjen, til skulle finne bad, sveipa, lidjande i kroppo. Og i samme stund var ikke enkelt noen store himmelskor herskare, og lova i gode og sier, Dord veri god og hattene, fri røyer og i menneskjen går og tøtje. Ta i så englene våre farne fra Taimon opp til himmels, så to hyrerne hver vi annan. Læt jeg kun ta fjæra til Bethlehem, og så ikke hetta og i hent hever, og som Herren hever kunngjørst okkom. Så skundra tar skjer, og kom og funnet bæg Marie og Josef og badne som la i kroppene. Ta der så til, søtte der fra tøy, som tala vær til herra om hetta bad. Og alt som hørte til, undrast av til, og i Taimon var sagt av hyrenom. Men Maria leier seg øtles i år i minne, og grunda i at hei og hjärsta søgno. Hyrane forestå steater, prysande og lovande gode, for i alt hei, og i der høyde hårst og se, så lesnar som Taimon var sagt. Hatta var Jolevangeliet, som vi vanlig kallar det, og nå skal vi så syntja fri røyer. Sungo hot ta fist og jólana frelsaren Kristus fødder og kleie på til hjørstone du min årsøk til glede og fri.
vers min orsøk til glede og fri. Og jeg ser årsens tøy du vil det komme nyer her, at dødja fire eina fallna vei. Jesus, jeg takkje her, fire eina gledelig jord. Allom øron min sjel, henta jola fri Jesus, jeg takkje her, fire eina gledelig jord. Allom øron min sjel, henta jola fri. Og så færer vi da høyre, jolaprøyene sier fra, hese fitte bøttene, her var fyrirreika, noen år om først jolaprøye. Det gleder dere til. Først jólatra skal minna til at Jesus bøtten i kroppen la. At han nevnte seg sjølvan etter og videre greinene minnes til det. Granna träet så väcker så högt, minner om växter och livet gott. Minner att träet i paradis, här vi skulle bära Herren om pris. Hik Betlehem stjärnan centralt ljus, så män kunde finna vägen över i fjås. Trutcher vismän var första av er, men nu kunde vi färra på to och e. Herrarna vaknade ut i ank, tittar hørt og fakran enkla sång. Enklane bo av og glede ut lei, frelseren Jesu born i hei. Klokken ringer hatin inn, minn om året i hjertosin, bjøtlene små vid tjern om skoina, minn om høgt i badna tøytøyna. Jeg sier Jesus og han visst bor, og hver nærsta som hesten og tror, halt man Jesus så høgt at det skilja, Jesus giver løyvet til Guds vilja. Som Jesus skikker i glidsen og balta, skulle vi være ljóser i heimen og kalta, verja om alt det som vekser og grør, være Guds henter og føtter av gjør. Fotlarna tar skita trövnen av, vet der og verja temma, eller andre som dykva kom nyer, hetta Guds ord hun klarliga sier. Som kæven fækler alt skite han gøymer, så veit du god munner til glede. Nu lagst du kævi hi reina starreina, minner om Jesus og Jesus alene. Syndvara bøtte vi annom prøyse, og lærte opp veien til paradiset. Ei frukt var banna Evo at eta, måte de forbund vilde seg seta, men kan akta ut ikke Guds på, kveld tutan å være så. Det er mange gjørster som lyser deg, minne om Jesus og hans er deg. Mennesker må vi kærlega vise, Jesus sagt at vi skulle lyse. Småfiskar 2 og 5 små brei, løste følge ur hungersnei. Jesus gav føje til likams og anta, løse han kan ur kvørjum vanta.
Og trænerne tromma eisne og reier hanskje som trommene ber. Vi hørs på fløyten og trommene alt Israel prøver godt så glad. At krossmærsflag kan sige det her, at sikven i førgen vår spå av er. Jesus Herre, hetta båken ber, mång vi deg av du og tog innom fyr. Sikt ganga og Jesus spår om. Hetta må bo oss nu som vi får. Basunen hon hongra av einar grein, silver i skytje, så blank og så rein. Ta enklar basuner fra himmelen hon, ja ta kjem Jesus og sumt er godt. Vår skjålatre skal minne til at Jesus vatt i kropp og la, alt han gjørte og alt han lærte, og ikke løset av folkens farte. Takk for det. Bøttene, hatt det her dåttet ikke vel, og takk for anmeldingene som i du som tykker hava lærstigen utanett. Takk skulle dere hava. Ja, en liten hilsen ur Guds året som går narskast enda noen av hese løtene. Og det har vært sagt at henda tøyen først om jólene og går lysa ofta vi tøyene som en glede har tøy, og det det veljande, men for flere, kanskje flere enn dere har hod til at vi kjenner, så kan dette her eisen være en tung tøy. Og det kan godt være at mitt i en fjöld, så kan man kjenne seg ensamadler. Eller at det så løsner at man sitter ensamadler enn det som i det. Men tykker jólene, det handler djupast seg om at Gud, han har ikke glemt det. Gud har ikke glemt det. Gud har hilt det sitt lyfte. Og hva det? Og det er også at lese noen fra vers i Matteus evangelium, kapittel 8, som jeg hadde lyset til å la vekkort. Matteus han greier fra at Jesus var føtter, at en angel kommer til Josef og sier at Maria, hon ved baden, hun skal få en son, og til av hele andre noen. Og så fer Josef etter her vita, og nå leser jeg fra Matteus kapittel 8 og vers 21. Han sier så snart at hon, Maria, skal eia son, og du skal kalla navn hans herra Jesus, til han skal frelsa folks ut fra synden tarra. Alt dette hendte, for at jeg skulle gange ut som tala av herran og vi profeten, som sier, Modgen skal være vid bad og eia son, og navn hansara skal være kalla Immanuel, som utlagt God vi okkon. Troi lyfte det som God djever i denne teksten som hun grava lise. Troi lyfte. Det første hettar, God, han gløymer oss ikke. Det kan godt være at en løte som vi der kunne kjenne en sak, kunne føle oss ensamhet. Men Guds ord sier at God han gløymer til ikke. Han gløymer vi ikke. Og la oss her et sitat fra Isaias profet, som sier så løsner at modgen skal være ved baden og eia son, og hun skal gjeve honom navnet Immanuel. Hette er noe som Isaias sier 600 år Jesus føtter. Og hvis du spyr bøttene som vi der bor etter gaven, så vil du si 600 år til, ikke det verste bor etter gaven som skulle gjøres ut i det. Og så løsner kanskje følte nok vi Israel til, at de hadde boja etter Messias. De hadde boja etter at Gud skulle vidtja til. Og var det ikke flere som hukk seg, hette er landet boja. Og var det onker som hukk seg, kanskje var Gud glemt å gå. Men så løsner var det ikke. Gud hei ikke glemt det. Hovast det ginke hese her 600 årene, så hei Herren ikke glemt det, tog at han trofastor og han avlydande. Og det lyfte som han givet om at Immanuel skulle komme, det helt han. Og det ble verleidje da Jesus var føtter og kom inn i hendene heim. Så lykka mykje kvært og åker kjenne innan ui, eller hvordan åker omstår annars det, så jólene en anmenning om at God heldur sitt lyfte
han gløymer og ikke. Du har ikke glemt, du har ikke glemt. Så i ørenleie, God for det første så god, han gløymer og ikke, og i ørenleie, god en god som frelser og som bjergar. Josef han får vite at badene skal eita Jesus, og så vil jeg forklare hva det ligger i hans navn. Han skal eita Jesus, tog han skal frelsa folk ut fra synden herra. Og Jesus merker just det, Herren frelser. Det sier noe om hva det er her sånne for å gjøre, nemlig at han for at frelse oss fra okra synd. Han for å bjerge oss undan refsyngene og avleggingen av de misstøkene som okra var gjørst og løvene. Bibelen sier, og til så tydelig, og ødel hava synda, ødel mennesker hava feila, og færen kvarsen ved, og skilt borte fra gode og hava mist sambandet vi god. Men det som er så sikna ved Jesus erføying, det er at han leier til hans liv og til hans deia. Til av krossen er det at han betaler fire mina synd og fire tøyna synd. Og Bibelen som sier så leis nær heter eisen i Johannes evangelisten at ikke sendte Guds svonsson i heimen for at døme heimen, men for at heimen skal være frelstor vi hånd. Og ærestanden til Johannes vil sagt at han som tror av sånn, han hever av et liv. God, han helter sitt lyfte. Han gløymer oss ikke, men han bjergar. Han bjergar. Han sendte Jesus inn i hendan heim, okra heim, for at fauna oss som ingen annar hever gjørst, for at bjerga og for at frelsa. Hever du opplevd hese her frelsena? Hever du opplevd hana? Og i sista og tredje leie så stendur at Immanuel skal komme. Og Immanuel, det er merker god vi okkom. Det kan nesten merke god er tja okkom. Bare vi og tja. Og at for å komme til enten her skillnaden. Skillnaden som kommer inn til mennesker er åløye og færre kvarsene lei, og ut i okra egne ensomme, ut i et løy bortre fra god. Men god, han gløymer den ikke, han sendte frelseren, og han ønsker at være tja så innom folk. At det er noe som bor eller djupt i Guds hjerte, at være nær og at være tja. Og i Gamla testamentet, her leser vi om hvordan god og i Jøknon Gamla testamentlige tog, han tjalta i, han bor først i en tjalte, og så gjerne i en bygning i tempelen, tog at han vil være tja så innom folk. Ta Jesus er fødder, så stender det seg i Johannes at Jesus, han tjalta i, han tok bygg okkara middel, og han var fotler av nøye og av sannleika. Og ta så kom han til det sørste bøkene og i Bibelen, åpenberingsene, så lyser at det her i Jøknon noe som er så sterkt og innlått i Guds hjerte om at være tja så innom folk. Og i åpenberingsene stender hikk, bostaver Guds er tja menneskene. Han skal bygva tja heimen. De skulle være folk hansara, og Gud sjálvur skal være tja heimen og være god tarra. Jólene er hatøyen som minner oss nå at God heldur sine lyfte. Han gløymer oss ikke, han hever sendt frelseren for å frelse oss, og han vil være sammen vi sine folke og være tjateimen og føre til inn i en bedre sted som enstendig for framan. Og tog det så tynninga vi ikke at dere etter hese løtene som dere støkker av jólaaftan og spyrir oss sjálve. Trus du av Jesus? Du kommet å kjenne hentan her god personligane som ikke har glemt, som har sendt sin frelsere, og som vil være sammen vi sine folke. Han tun frelsere? Kan du si at Jesus er tun frelsere? Vånande kan du si ja til det. Vi vil gjerne innsette her en gledelig jól og god sikning i hese her. Ha tuna, må Herre Jesus være tjatikken øtlån og øtlån tykkere. Amen.
Nu berstas du som jólaljós ui hese myrkustund og tusen annar gegva nu og himna blav og grund og iver boi og land ui kvöld for jóla på en sted at fødder Herren Kristus tui vi så glad du stjärna iver Betlehem och lät ut milda ljus. Nu lysa in vid frievån och i vare heim och hus och i kvarstad hjärsta tungt och myrst tog glämman lyser bort ein glämma av Guds kärleksmynd och i hese jalla tog. Nu är det inte lunch till joladörren klarer och packan är lite sikkert skott under jolatränon. Och här är det bara efter att tacka för okkon, inte det kan ötlån en glädjelig jol. Och ja, så får jag att tacka för lötna. Herre, vi tackar dig för att vi kunde sända dessa jolalöte ut i kväll. Och vi ber om dina siktning i kväll och i jolene färger. Tack för det användningsna vi där finns om att du heldet under lyfte färger. Og vi takkar deg for at du sendte sånn som du lovet at bjerga okkon færg. Og vi ber deg om at du måtte hjelpe okkon av kvile i hesson, hese høgte færg, og grunta hittar færg. Takk for alt og til navnet. Amen. Gledelig og et sommel.